Jeg heter Lina Strømme. Jeg er intensivsykepleier og jobber ved hovedintensiven ved St. Olav. Som intensivsykepleier har jeg brukt mange sider til meg selv. Jeg må ha teoretisk fagkunnskap, jeg må ha praktiske ferdigheter, jeg må kunne håndtere medisinsk-teknisk utstyr og vite hva jeg skal gjøre når alarmen går, og jeg må orke å være mentalt til stede, både for pasienten og for pårørende. 560 blir det. Fordi at vi har mange forskjellige typer pasienter, så er det mange forskjellige prosedyrer for å holde seg til. Pasientene trenger ulik hjelp. Noen trenger kanskje en pumpe som kan avlaste hjertet, mens andre trenger medisiner intravenøst for å kunne gi hjertet hjelp. Det er en av de grunnene som gjør at det tar lang tid å bli god som intensivsykepleier. Jeg ble egentlig intensivsykepleier etter en tilfellighet. Jeg jobbet på sengepost. Det var en pasient som ble akutt syk. Jeg var med og fulgte pasienten ned hit. Og så for et team som bare, det var som en maurtue som jobbet med pasienten. På kort tid så var pasienten monitorert, blodtrykk, puls, saturasjon, respirasjonsfrekvens. De fikk venflona, væske, noen bestilt blod, kontrollert og hengt opp blod. Andre hengt opp væsker. Det var et sånt team og det var et sånt lag. Og når jeg gikk derfra den dagen så tenkte jeg at jeg vil være med på det laget.